Hei ho folkens og internett, og velkommen tilbake til en ny video. Mitt navn er Blydud, og vi skal nå fortsette på å spille Paperture eller Papirture. Vi fikk jo vite på slutten av episoden at det skal bli sol eller en kongkong eller noe sånt. At han viser meg fremtiden, muligens. Men akkurat nå så fikk jeg i alle fall få tak i nøkken da, så må vi komme oss ut. Vi må ut av hva slags form for landsby eller noe sånt. For vi fikk jo noen nøkken som var stående under her. I det hvite lyset rett under broen her. På høyresiden så var vi, måtte vi fiske. Vi trengte to fisk. Og enten så var det to fisk, eller en fisk, og en maneten på bunnen. Jeg klarte i alle fall å få tak i den. Det var litt tidkrevende. Det var gøy til. Så de som satt oppe på båren her, eller så ut som en bar, trengte maneten. Og han som sitter der med boken, trengte fisk. Så han har fått bopriller og vann. Og for å få tak i det så fikk vi nøkkelen som var oppe der. Og jeg måtte inn i munnen på krabaten for jeg faktisk hente det. Akkurat nå så må vi da selvfølgelig gå den lange veien til båten vår. Hva man kanskje kaller det for. Og han er fortsatt bevisstløs. Han har vært bevisstløs lenge det. Men vi trenger faktisk mer vann her. Vi må snakke med han her. For det er jo han her som styrer vannet. Vi kan få... Slik at vi kan få det opp i alle fall. For dette her var jo den originale dybden på vannet. Så vi kan enten gå ned eller opp. Vi må videre opp slik at jeg faktisk kan komme meg ut da. Vi kom jo gjennom det røret som er der her. Rett over meg her nå. Jeg kom ned derfra altså. Og så er på høyre siden her ser det ut som en dør med en nøkkelinngang. Vi må åpne for å komme oss videre. Sånn, og nå kan vi faktisk... Kom oss inn her. Bare la han bli bevisstløs. Nei, jeg hjelper han til slutt. Jeg hjelper han. Det er bra. Oh boy. Er vi i nesen på en svær skapning? Kan jeg trykke gjennom her? Skal jeg bare fortsette å prøve å gå fremover? Jeg blir dratt helt tilbake til der igjen. Så det er noe å gjøre. Du får inntrykk her. Men hva er det jeg skal gjøre? Hva er det noe med så her røde oppi her å gjøre? Wow, det var faktisk det. Nøser meg ut. Litt vett i dette her da. Og der er han. Var det sluppende samme som vi så i sted tidligere? Ja, det er ikke mye å skjønne meg på denne verden her og sånt, og det er snodig, artig, merkelig og unikt, ikke minst. Så som en ballong. Ja, jeg tipper at de der kommer til å stikke i ballongen her, så hvis det skjer så... Sånn? Nei. I alle fall noenlunde vennlig idé skulle jeg ikke ha sagt det. No! Ja, nå jeg kan faktisk gjøre dette her. Ok, vekk, vekk, vekk med dere. Han har fjernet... No. Vekk, du får ikke lov til å stirre sånn på meg. Nope. Du... Nope. Vi vet at de... Når du åpner munnen så må jeg kaste de... Jeg vet ikke hva slags... Hva det egentlig jeg kaster, da. Jeg vet, du har lyst til å spise meg. Nå gir jeg mat til deg. Hvem vil åpne munnen her først? Du. For du som var nærmest. Sånn. Det funker jo fint. Når jeg skjønte hva jeg skulle gjøre. Skal jeg faktisk inn her? Ja. Det vil jeg tro at jeg skal. Så hva nå? Nå sier man at jeg ikke skal her. Kan jeg... Nope. Jeg kan ikke gjøre noe. Han bare angriper meg. Så, kanskje det er noe jeg skal gjøre på venstre side der. Oppå
PC ser ut som en slags form for gass. Få tett igjen. Ja. Men nå kommer jo luften ut gjennom her. Er det virkelig dette jeg skal gjøre? Hallo. Skal jeg tette igjen luften her slik at man får problemer, eller? For nå ser jeg jo at det er bort den nedkastet oppi der. Er bort. Prøv med det frem her. Kan jeg mer luft? Jeg synes jeg lurer på om jeg faktisk det skulle gjøre, eller? Kanskje jeg faktisk måtte fylle den opp, gjøre den større. Nå faktisk, jeg kan gå nå inn i den for tett igjen der. Kanskje jeg må ha kjapt da i så fall. La oss se. For når jeg gikk inn i hullet i sted, for da tror jeg ikke ballongen var så stor sånn som den er nå. Så hvis det er et tilfelle, kan jeg da faktisk tett igjen her nå. Gjøre det ting litt vanskelig for han. Stemmer det. La oss se hva som skjer nå. Gjør det ting vanskelig for han, ja. Det er sånn nesten litt synd igjen her nå. Kan jeg nå komme av disse karrene her? De faktisk hjelper meg. Liker han heller ikke de. You're done for. Oh, nei. En eksplosjon! Oh boy. Må ikke du bli tiltrukket av flammen her? No! Kom til meg! No! Ja, den er for tett igjen, hullet. Men du kan ikke bruke han mer. No! Bruke han, sier jeg. Ha han som en venn, altså. Han offrer seg for meg. Han har ikke en slags skjebne. Han har jo... Ikke litt sånn vanskelig for seg. Du kommer han. Forrige har faktisk sendt å få han til liv igjen. Genialt, genialt. Disse krabatene. Nå vil jeg ha han, du. Du trenger ikke å ha han her. Hva er du for noe? Det lurer jeg litt på. Jeg lurer på om du er en slags svære... Val, kanskje. Dette er det jo Puppetura. Jeg lurer om dette er avslutningen. Skapte noe fred i alle fall. Jeg får inntrykk at det var han svarte krabaten var en slags ond. En slags fiende. Eller ond han var. Siden han var så mørk. I don't know. At vi måtte få han vekk. For å skape fred i området. Veldig fascinerende spill, veldig fascinerende spill. Musikken var veldig fin. Det beste spillet var veldig unikt, ikke minst. Så hvis jeg forstod det riktig, så er all verden laget i papir. At det ser papiraktig ut. Men veldig kul spiller, veldig unikt, veldig unikt. Så hvis du har noen ideer, eller lyst til å se meg spille, spiller du lyst til å se meg spille, så må du... Ta i kommentarfeltet, så skal jeg ta en nærmere kikk på det i alle fall. Så, hvis du er ny til kanalen, må du selvfølgelig abonnere. Til en kompisar, trykk på tommel opp. Sett oss pris på oss, vent til neste gang, folkens. Snakkes med deg. Hei ho. Yo, listen up. Here's a story about a little...